Vi har glemt å handle litt grønnsaker og litt kjøtt og snacks. Og så må vi selvfølgelig ha dagens aviser. Men du kommer jo helt fra Drammen, og du husker ikke på det på veien oppover hit da? Jo da, vi har vært og handlet i Sverige mesteparten, men det er en del ting som grønnsaker her som vi vil gjerne ha i norske varer. Og hva mer har du i kurva? Vi har kompass for å rette inn parabolanlegget, og så har vi handlet noe isolasjonsteip for diverse elektriske arbeider. Og ellers så går det i pølse og cola? Ja, det er enkelt og populært blant de unga, det vet du. Hva er det verste du kan komme på hvis du sitter oppe på hytta, det er sent på kvelden og det er flere dager til butikken åpner? Hva er det verste du kan glemme av? Det må være noe å drikke på. For deg som er fastboende, som studerer, dem som glemmer på alt mulig rart, hva vil da det verste ha vært for deg å glemme av? Konjakken. Den må, men da må jeg på støren på Pola først da. Men det er det verste vi kan glemme av. Vi reser ikke på Postfjellet ut av konjak. Hva er det merkeligste du har sett folk har glemt å vinne på butikken her da? Ja, det merkeligste det var litt vær å si, ja. For det hender seg ligge at det er mye rart på diskene her da. De kan jo glemme at det utroligste, og da tror jeg at det er mat som kan være at det som de kommer opp i hytta. Så proppene er borte, for eksempel står at ting på gulvet her. Og, ja, det er litt av forskjellig, ja. Hva er det folk har glemt av å handle når de kommer innom til deg her nå? Nei, for det meste så er det melk og brød og litt sånn siste liten, og så er det sjokolade og brus og sånn, veiemat, tror jeg. Hva med småting for å få ungene til å tistille i baksettet? Jo, det er vel litt sånn triks med det også. Litt kjeks og smågodt, kanskje. Mm. Men det hender at du ikke får til å hjelpe alle, og hva er det merkeligste du har fått spørsmål om så langt? Det var en som hadde glemt å skieskoen. Men da, det har vært litt vanskelig da, så da måtte vi sende til Støren da. Du har jo en stor fastboende kundemasse her, men på hvilken måte merker du økninga i påska? Nei, økninga er vel at de handler jo mer på kanskje siste dagene da, så det blir melk og brød og mer pålegg og pølse og ja, det er vel helst sånn de merker det på. Og lørdagen i påske så har det jo åpent, og da kommer folk ned fra hyttene i Budalen og andre plasser her. Og hva er det de handler da? Da er det i hvert fall melk og brød, som har begynt å gå etter litt, tror jeg. Og ja, det er vel sånn skal berget dem kjenne seg hjem til byen da, rundt om mat. Mm-hmm. Og for foreldre som har glemt av prevensjon til hyttekosten, hvordan er det med salget av det? Det hender seg jo, men det er jo ikke så veldig mye da. Men det må kanskje andre vise å hjelpe seg på det. Mm-hmm.